En ettermiddag efter middag med lapskaus och pasta kom Petter fram för att snacka med Jefferson Davis. Like goddamn chicken shit control. Vad som har galt nå då? He told me to take him to this local restaurant. When I told him to go fuck himself, he called me a retarded lobster and said I would stay in the shed until he pays the check. Kasper, som stod vid sidan av Petter Sam, skulle till och säga något. Men sidan han inte har en snackande roll i den historien i det hela taget, så hållt han käft. God, please kill me now. Vær glad for at du ikke redde deg fra den fjellskrålningen. Du mener vel fjellskrålningen, din forurenset blikkboks med innlagt vatten? Ja, ja, samme det vel. Well, I guess you're right, Pete. Kasper spurte Petter Sam om han kunne fortelle historien. Jo, klart jeg kan det. I swear, you tell him I'm gonna rip you an asshole, son. Sorry, Jefferson, det to mot en. All right, then. But you better leave out that part of me trying to rape the coaches. Den delen der ikke noe å snakke om heller. Petter Sam fortalte. Vel, egentlig så det vel jeg som jeg forteller om den tiden når Jefferson Davis fortsatt heit Falcon. Hang on a second, are you telling me I'm related to Captain Falcon since my name was Falcon back then? Nei, din møllspiste pultos, du ikke da. Og forresten så snakker du norsk på den tiden. Åh, dadgummit. Men tilbake til historien. Sjefen for jernbanen hadde sagt at Falcon, og ikke Kapten Falcon, skulle trekke en tog langs fjellveggen. Hostesaf Baltasar. Det går vel ikke an å kalle en fjellvei for det der. Du skulle være med som forsikring. Falcon likte det dårlig. Ikke fordi du var nøye med hvordan man skulle kjøre, men mest fordi du spilte danseballmusikk så høyt at det hørtes over hele jernbanen. Dagen etter før jeg skulle dra, stod de og diskuterte om musikkvalget til Duke. Eier du ikke musikksmak, din blodpøls av en øks? Jo, visst eier jeg musikksmak, din gamle kokosollefarkødd. Greit nok at dansemusikk bedre enn musikken til Jostein Bever, men ærlig talt. Vel, det er i hvert fall enig om en ting. At du er senil om å flytte på gamle hjem? Nei, at dansemusikk bedre enn Jostein Bever. Det er satt av gårde, men etter cirka 15 timer ble Falcon lei av dansemusikk igjen. Kan ikke du være så snill og bytte kanal, din gamle kuksopp? Skikk, men ikke på tale, Falcon! Som berättar vad jag ser. Mitt i hjärtan, ingenting att lita på. Det klappar stundom för en lika ofta för två. Och aldrig det händer när en flicka blir fruar. Då när jag kom till Stig Helmer-tunnel hade Falcon fått på. Enten skrur du av, eller skrur jag av. Nej, inte gör det! Sant, det var deilig. Falcon! Jeg skrur ikke på radioen igjen hvis det er det du vil. Ja, men hør da! Hva er det for noe? Å nei! Hjelp! Falcon var så opptatt med å skru av radioen at han mistet helt konsentrasjon. Og nå hang han ut fra kanten på helsikes gnokløften. Du prøvde å trekke vekk fra kanten. Ikke tenk grovt noe. Men Falcon skalv sånn at det var nytteløst. Jeg satte opp hjelka foran hjulet til Duke for at han ikke faller ut fra kanten for oss. Lokføreren sa ut at du trengte minst 9000 hektoliter med hjembrent for å komme i gang igjen. Så de stakk bort til feriehytto til Bob Kåre for å hente det. Etter å ha hikket fra seg i 3 timer begynte Duke å trekke Falcon på sporet igjen. Apropos hjembrent, hva i helsike er det forfatteren har fått i seg egentlig? Du er snart på skinn igjen, Falcon! Ja, det var det enda godt. Endelig satt av gårde begynte Duke å hikke igjen. Men hikkingen stoppet mens de kjørte over grav og grøftabrua. Da de kom til Akiras Nåsa duststasjon, fikk sjefen se at alle passasjerene var fornøyd med turen. Han hadde jo også sneket med seg litt hjemrent fra bomkårens hytte. Det var så full at sjefen ikke skjønte hva de sa. Takk for at du reddet meg, gamle far. Vel, det var det så hytte. Men du skulle smakt hjemrenten. Hvordan smakte den? Den smakte høy. Så da ble du høy på pæra? Nei, egentlig ikke. Vel, jeg tror vi sier takk for denne gang. Og ikke glem 3. og siste del av dubben om historien om Duke. Der kommer det en meget spesiell gjest.